Jeg skal etterligne noen fra Valen. De er litt morsomme. Det er på en kanal. Nå skal jeg begynne med Kjartan. Å, hei du! Hvordan går det med deg? Å, det er fint at jeg blir filmet der borte. Oi, oi, oi! Hvor er vi nå? Er vi i Kardinomeby? Å, herregud! Dette er fint, ass! Klapp, klapp, klapp! Ja, hei! Og velkommen til... Hæ? Å, hei, hei! Hjertelig velkommen til frokost-tv. Hei, alle sammen! Nå tar vi nye Norwegian-kjøper! Ja, det er en skikane! Jeg kan bekrefte at jeg trekker meg fra dette området så lenge det ikke går ut av min lommebok. Og så var... Line, var det alle? Månskris. Månskris?